President, det var kanskje ikke så feil som det var galt å omtale statsråden som energiminister. Kanskje jeg heller ikke som klima- og miljøminister, fordi det er jo unektelig sånn at det som europaminister og vår nære tilknytning til EU i forhold til saker som energi, miljø og klima, så er det jo sånn at statsråden har et betydelig ansvar innenfor de feltene. Og vi ser jo at utviklingen går i retning av at vi blir mer og mer avhengig av eller involvert i EU-systemet når det gjelder akkurat disse temaene og disse områdene. Og da er det jo selvfølgelig viktig at Norge framtrer så enhetlig som mulig, og at det er gode forankringsprosesser i hvordan regjeringen tenker i sin kommunikasjon med EU. Mitt spørsmål til statsråden blir derfor, president, ser statsråden med bakgrunn i utviklingen noe behov for at fagstatsrådene i sterkere grad blir involvert mot Stortinget i vår tilnærming til EU i så viktige nasjonalt anliggende saker som miljø, energi og klima? Statsråd Helgesen. President, det er vel ikke noe område hvor vi fra regjeringens side i europapolitikken har lagt så stor vekt på samspill om klima- og energipolitikken, også mellom klima- og energiministrene, og også i forholdet til Stortinget. Det gjaldt da vi tidlig la vekt på å få en norsk omforent posisjon til EUs klima- og energirammeverk. Og det gjelder nå når vi ser at EUs arbeid på klimafeltet og EUs arbeid med energiunionen rykker frem med en helhetlig tilnærming, som krever av oss at vi også har en helhetlig tilnærming. Og gjennom konsultasjonene vi har med Stortingets Europautvalg, hvor fagstatsrådene også redegjør for viktige saker på sitt område, så bidrar vi til at det er en tett involvering av Stortinget i disse spørsmålene, og det vil det også bli fremover i de viktige månedene som vi har foran oss på disse feltene.